Brødrene Olstad på tur. Det er 4. juli. Klokka er 11:45. På stasjon, det er Verdalen. Og NRKs sommertog, det er på vei innom et kvarter. Og her kommer noen klipp fra eventet. Det er vel sjelden at det har virret så mye folk på perrongen på stasjonen på Verdalen. Og de skal ut av toget, men her tror jeg forventningen til sommertoget er ganske stor. Og helt midt frem på perrongen, så er det sannelig noen vikinger og hva det nytt er frem på den. Og alle stod nå og kikket. Og du verden, de ble skuffet. For først så var det lokaltoget som kom. Men det er fremdeles bare 10 minutter igjen til sommertoget kommer. Fem minutter igjen, og det strømmer folk til. Jeg tror nok godt at de fyller perrongen i dag, altså. Og da kommer toget, og da lar vi resten gå uten kommentar. Så 10 minutter gått, og moro avslutt, og sommertoget
jeg forlater stasjonen på Verdalen. I stedet for å kikke etter toget, så kikker vi etter alle verdalingene som står igjen på perrongen og sikkert har hatt det koselig.